Hei, jeg heter Fredrik. Nå skal jeg gi deg en gjennomgang av de fire nyeste Samsung-modellene. S10, S10 Plus, Note 10 og Note 10 Plus. Dette alle toppmodeller. De har en fantastisk AMOLED-skjerm med integrert fingeravtrykkleser. Bra kamera, god batteritid, men det noen forskjeller mellom Note og S-serien. La oss først snakke om Note. Den kjent for pennen som gir deg muligheter til å skape og redigere innhold. Det nye år at du har to skjermstørrelser å velge mellom. Note 10 Plus har en 6,8-tommer skjerm og gir deg det siste på kamerafronten. Med en ekstra fjerde linse har du unike muligheter for dybdebilder og 3D-animasjon. Synes du Note 10 Plus blir i overkant stor, kan du velge Note 10 i et mer hendig format. Da velger du bort den ekstra linsen, men har fortsatt et toppkamera som dekker de fleste behov. Det også noe mindre minne på denne. Du ikke overbevist om at pennen noe for deg, kan du velge S10-serien. Først har du S10 Plus med en 6,4-tommer skjerm. Denne har også tre linser bak, og ikke minst to linser foran som gir de beste selfiene. Du heller ute etter en mindre mobil, kan S10 passe bedre. Den har en 6,1-tommer skjerm, og kan enkelt brukes med en hånd. Her har du kun en linse til selfies, men ellers topp ytelse. Alle disse fire modellene skikkelig bra. Så det koker ned til om du foretrekker pen, hvilken størrelse du vil ha, og hvor bra kamera eller linse du trenger. Jeg kan nesten garantere at du ikke blir skuffet, uansett hvilken du velger.